Vamos, Carl, see what can we do today. Filme motorsykkel min og gutten min. Ja, må sikre spilt en gang. Skal vi ta på sk... Pappa, hvorfor har ikke du sånn? Pappa har briller. Åh. Jeg vil trykke på den! Ja, trykk på knappen da. Nå slipper jeg! Det bra! Det veldig bra, Sivert!